Kjetil Døsland kjørte først i mål med Tysva Mikkel, og der var taktikken klar på forhånd. Ja, det lå litt i kort og måtte prøve å komme meg først og holde et hardt tempo. Det var, Tom Merga hadde vel litt vanskelig utgangsposisjon, 40 meter på en sprint og dårlige plass å volte bak der. Så jeg fikk tett og halt, økte farten suksessivt og han vant lett. Hvor god er denne hesten? Nei, det tar jeg ikke spå så mye på. Han duger i hvert fall med det grunnlaget han har en stund til.